Da vi ved Genvatn og står sammen med Kåre Holshagen. Du godt kjent her inne. Ja, jeg har jobbet som reingjeter inne her I mange år, og begynner å føle meg ganske bra kjent, ja. I forskjellige fjelldrakter. Skal vi ta en tur, og så forteller du litt om det som Laksvatn annet enn Besseggen? Ja, vi skal prøve oss å fortelle oss langt I hukset og forskjellige ting innover langs med vattnet, og endestasjonen til vattnet. Da går vi ombord. Ja. Men kan du fortelle litt om den jordstigen som går opp der? Jordstigen en snarvegg som Jo Gjenne brukte når det var mange sine jaktturer. Snart å komme inn I fjellet. Bratt og dumt, men da ble det tøtting vi klarer. Den farbar I dag, den veien? Den farbar I dag, ja. Og det vel aktuelt å bruke den for, men du skal være godt trenet. Hvor kommer du opp hen da? Jeg kommer opp like nedover Besseggen. Og hvis du svinger til høyre, så kan du gå med sengen og rett ned her. I bakgrunnen nå så ligger Knutsø, sør for Genvatnet, sørøst for oss her fra Stoppen Mømrebu. Du har litt å fortelle om den, Kåre. Ja, Knutsø, jeg vil si at det den som Ibsen skrev om I Per Gynt, det som han kaller for Gjendineggen. Og Knut, det står egentlig bare for en nut, nutstik, så det opprinnelige navnet vil jeg si var Gjendineggen, for det var naturlige ut fra det som Ibsen skrev I Per Gynt. Du sa noe om når de lå og badet, han og bukken. Ja da, men omsider så nådde de nordre landet, og da måtte de svømme nordover. Gjendineggen den på sørsiden. Øst for Gjendebu, litt opp I lia bak deg her I Kåre, så det noen grønne flekker. Ja, der opp gjennom går stigen som går over Bukkelegeren. Bukkelegeren har fått navnet til at sommerstid så går vanligvis Rensbukken og beita der, og da har fryst det. Og dette aktuelt I dag for mye av Rensbukken og Lom, Tamren Lag, de går fremdeles inn I der. Lengst vest I Gjendevatnet ligger Gjendebu. Ja. Her har vært folk før. Det har vært folk før her, ja. Det var opprinnelig I Seter. Og her inne så ble det en gang innfødt en jente som ble døpt I Gjende. Og fikk navnet Kaja Gjendine. Med etternavnet Slålin. Og ettersom hun ble vaksen så var hun her hver sommer på Seter. Her inne kom Edvard Grieg. Jeg ble kjent med Gjendine, og etter det så hun var flink til å synge, og han skrev ned med tiden kjent låt som heter Gjendines bådlåt.